Hallo folkens, og velkommen tilbake til Dark Omen Gaming og min gjennomspilling av Draugen. Vi har nå kommet til episode 9. Forrige episode så løste vi opp, eller vi har ikke løst opp, men nå har vi kanskje en teori på hva som har skjedd her i bygda med Ruth og Simon og gruva og alt sammen. Og nå har vi kommet oss inn i selve gruva, så skal vi se om vi finner noen flere clues, noen flere ledetråder her inne. Men før vi begynner, så ønsker jeg at du, trykker på abonner-knappen, så får du med deg hva som skjer videre på kanalen her i fremtiden. Og det skjer ganske mye kult fremover nå, det kan jeg garantere. Og hvis du i tillegg liker det du ser her, så trykk på like-knappen, så støtter du kanalen enda mer. Men ja, det er egentlig bare det. Kjører vi i gang. Tenner vi lighteren. Jeg vet ikke om jeg turte å gå inn i en gruve og sånn der. Oi. Det er fuglen, jo. Her ser det som en gammel vegg. Oh, Betty. This is mother's brooch. Nei. You always wore this. You wouldn't take it off unless you left it here for a reason. What am I not seeing? Så jeg er jo helt overbevist om at jeg har klikket for deg, så det... Det er på tide å løpe ut. Go, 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 go! Der var gruva stengt. For ordentlig. Betty. Skal vi se da. Stay where you are. I'm coming. We will find you, Betty. Løpe. Altså, vi hadde ikke hørt oss så godt hvis det var så langt unna. Edward, please, hurry! Det høres ut som hun så 10 meter unna, da. Er det Betty? Er det Alice som fucker med oss? Er det engeren som kødder med oss? Just stay put! Helt opp til huset igjen, nå løper jeg feil. Der er det litt bratt telling, så der går det ikke an å gå. Sånn er det. It is known. You had me so worried. Look, your brooch, mother's brooch. You must have lost it at the mine. Let me put it on for you, Betty. I wouldn't want you to lose it again. Ah.
så ikke helt sånn ut, nei, som man trodde. She's been dead for 30 years, Edward. Elizabeth was never here. Berre har vært død, ja. But we didn't come for her. We came for Johan, and Anna, and Frederick, and Simon, and Ruth. We're here to tell their stories. No. Elizabeth. She's here. You know Betty died. Det er ikke bildet av henne. She drowned in the pond. And you found her. You were just 11. You carried her to your mother. And your mother... She hated you for that. She could never forgive you for bringing her baby to her. And you could never forgive yourself for what she did after. Det var en veldig tragisk historie, da. You always forget this. Because you don't want to be alone. So you bring Betty back. Again. And again. To New York. To Boston. To the house. But always just out of reach. Never quite there. The scent of her. The echo of her. But never really her. All it does is make you lonelier. But the thing is, Edward, you're never alone. You have us. And you'll always have us. Betty's... She was never there for you. She couldn't be. You can't lose us. We're a part of you. Forever. And ever. And ever. But you need to let Betty go now. There's not room for all of us in there. Hvem den engelen der? Jeg kan bare svare på. I'm so sorry. Uff. It is as painful to wake from a vision as it is to be born anew. Vi hørte litt sånn varsel fra Steam. Nei. Sånn skjer. Når Lars ikke klarer å la være å skrive midt i innspillingen, så blir det lyd. Lars. Dag 6. Ja, ja. Da er jo på en måte mysteriet i Gråvik mer eller mindre løst. Source of all evil. Penger. Selvfølgelig. Åtte var penger. Goodbye, Betty. Ha de. Stuff. Boo. Don't lose your taste for tea, old fruit. It keeps you human. We have unfinished business. We do? The final piece of the puzzle. Ruth. Come on. Let's go back to where it started. Okay. We have an appointment with a ghost. Er det litt mer? Ah, det var pent spill, ass. Ah, helt nydelig. Hvor er det du... Such an amazing view, isn't it? And the air. Ugh. Why did we come here, Teddy? To Gråvik. Well. Ja,
Ja, det er vel... Berry var nok unnskyldninga, men det var nok Mysterie Gråvik som var hovedgrunnen. Hva sier du? Gravewick's gravity pulled us across the Atlantic Ocean? Gravewick? No. I'm not saying that. That's irrational. But you believe it, don't you? That we were summoned to tell their story. The letter to Frederick. The one you found in his safe. From Boston. I may have overheard a conversation somewhere. Paid it no attention, but the name stuck. And Betty... And I... spun a story around it that put us on this path. Do you really believe that? I mean, how often are you around people? Find my sister. But Betty's not. She was never here. It doesn't make sense. I'm a man of science. I don't know what to believe. And yet, here we are. All three of us. Is this what you wanted to show me? I wanted to be close to her. Do you believe in ghosts, Edward? You know I don't. Well, you've been chasing one for years. That's different. What about me? Us? You're not ghosts, you're alive. Fair enough. So what really happened to Ruth? Vi håper det var en ulykke nå. I believe it was an accident. How? What happened? Your guess is as good as mine. All right, she ran from the mine. And came here. And then... Was she afraid? What made her run? Well, sikkert... Ja, sikkert det var noen i gruva da, som tok livet av henne. Bare... Døtte av henne. Eller... Why not home? She couldn't go home. Or she didn't want to. She felt safe here. This was her happy place. And then... If only Ruth had wings, like an angel, she could have flown straight to heaven. Tenk på det. I hope she's at peace. And with God. Do you think that's where everyone's gone? No. They're dead. I don't believe there's anything more to it than that. But there's comfort in oblivion, and we won't be alone. We'll never know what happened to everyone in Gravewick. We tried our best. We'll remember them. All of them. Maybe that will give them some peace in oblivion. Could this be your book, Edward? The one you've been wanting to write? A story about maybe. People who are isolated, left behind by the world. You can give them all a proper ending, with no annoying loose threads. Edward, is that... Our boat? How? Who cares? Let's catch it before it sets out on another adventure. I don't understand how this can be. Maybe the tide brought it back. Relax. It must have been the wind. Whatever helps you sleep at night, teddy bear. Let's blouse, while the weather's still good. I need my suitcase. So get a wiggle on, old boy. I'm going to say my goodbyes to all the things. I don't think we'll be back. Meet you at the house. My goodness. Borte var du. Righty-ho. No rush. We have all day. Det er litt sånn trist. Det er et samfunn som har gått i oppløsning. Fordi de fant noe de ikke skulle og får et stort pengetap hvis de ikke holdt kjeft om det. Men det ødela jo til slutt hele samfunnet her, så det... Det er sjeldent det lønner seg å ljuge. Det blir fort en ond sirkel av det. I will pack my things. You never sit still. Don't be a wet blanket. Let's make like the wind and get out of here. Ja,
Den hadde jeg tatt meg av, for å si det sånn. Speil. Da var kofferten pakka. Da drar vi herfra, faktisk. Er du ikke rolig, du også? Go, go, go. Da. Da var spillet faktisk over. There'll be snow when we get back to Hanover. The house will be warm. Are we going to be all right, Edward? I think so. Det tror jeg jo. Bare Edward får hu på rett kjøl, så blir det bra der. Pent, altså. Bare sitte her og nyte det siste. Da sier jeg, da har vi kommet til veis ende her. Nok en Let's Play-serie på Dark Omen Gaming. Draugen er et veldig vakker spill. Litt skummel spill. Ikke noe særlig vanskelig spill. Det er det ikke. Det her er jo mest en... Det er en historie som skal bli fortalt. Og jeg liker på en måte historien. Selv om det er ganske mye løse tråder sånn. Helt til siste slutt da. Og det er jo ikke alt vi får svar på heller. Så... Men det er kanskje litt av greia da, kan vi sitte og gruble litt, og hva skjedde videre, eller hva skjedde videre, skjedde ikke så mye videre, men hva har skjedd? Jeg har min teori, og jeg tror jeg holder meg til den, for å si det sånn. Men da sier jeg egentlig bare, legg igjen en like, hvis du liker det du har sett. Abonner gjerne på kanalen, og legg igjen kommentarer, positive, negative spørsmål, hva som helst, fyrløs, prekas folkens. Prekas.